endelig så har elva endelig, har vannstanden endelig gått ned, så nå går det an å fiske igjen. Jeg i Hjørdalen, og jeg har vært her 5 dager, og det har vært flom i elva. Og planen var å fiske litt her da, og, men det den lille vika, der bruker jeg å skrive det. Hele plateauet der man står og der man kan stå, han var under vann, men folk synker i 1,5 meter nå. Så nå går det an å gå rundt hele vika, så da prøver jeg å holde på å gå på veggen her. Jeg har vært litt rundt i skauen og ordnet og tittet. Og fiskestangen og fiskestyret ligger jo, har bare ligget bak her, så da er det å kitte opp og så komme seg ned. Og jeg skal sykle. Og det er ikke hvilket som helst sykkel det, altså. Sjekk den doningen da. Hæ? Har du sett? Dette er ordentlig veteran, vet du. Disse pumpa jeg opp i fjor. Og det er fortsatt luft i det, så det er ikke hull i det. Samme med den. Så det er bare å bruke sykkelpumpa. Pumpe opp. Og komme seg ned til Vikskjønna, som det heter. Så får vi se om det blir noe gjedde eller noe abbor. Det er i hvert fall predatorfiske på dagsordenen i dag. Så da ses vi når vi kommer ned. Prøv å gjøre dette da, uten trynet. Får vi se hvor langt vi kommer. Åh, går dette bra? Dekka ser greit ut. Ja, tror dette går rett. Ikke det punktering, så vet ikke jeg. Gjemte meg, så kom jeg ned, altså. Og det er aldri trodd om den sykkelen der. Det var noen tvilsomme harde støt mot de dekka. De var litt morkne, de var sprukket. Vi får se om det er luft i dekken, da kommer tilbake. Da var vi endelig ved Vikskjønna. Alt det her var under vann. Vanligvis så er det kun ett innløp. Det er borti der. Du ser her også, men der blir det ganske rundt nå. Så det er 2 innløp her nå. Så mye vegetasjon i vannet heller, for da har jeg ikke fått vått grodde til. Men faen skal det stå en her da? Jeg prøver meg her borte. Klar. Her vet du. Her kan jeg stå. Kaste litt. Den vet du, den blir fin der. Jeg tror kanskje denne blir litt for stor, altså, men man vet aldri, så må vi alltid filme første kastet. Fordi man vet aldri om det biter på med en gang. Skal vi se. Prøver vi tvers over her borte først. Ingenting. Hva skjer da? Nei, så falt den av. Helsike. Den var ikke stor, men... Fankeren, altså. Dæben.
Den funka, den. Skal vi se om han står der igjen. Helsikass, jeg fikk ikke satt på ordentlig mottak heller. Skal vi se om han biter på igjen. Den kjentes ikke stor ut. Fankeren, ass. Åh, shit. Det var så skikkelig høy, vet du. Jeg må bare gå over alt her. Fy fankeren, ass. Her var det mye froskeegg her. Se. Ja, nå røyker jo den. Jeg har jagget meg sena her. Gud vet hva som skjedde der, men... Jeg ser da... Sena her, så... Mulig den av marken, den sena her. Eller så var det et knute på, rett og slett. Skal vi se om jeg klarer å få inn. Lå en gjedde her, skjønner du? Ja, det er flaks. Skal vi se da, om vi klarer å bite på en gjedde nå, så er jeg gone. Yes, det ordnet seg. Jokke meg, så ordnet det seg. Beveren sitter, ja. Sitter jo knaska. Det har ikke vært dødt, altså. Jeg har hatt... Det er ikke store de gjeddene. Det er type kilosjedder. De bare napper til halen. På skjedden. De tar liksom ikke... De tør liksom ikke å gå all in på... Skjedden her, da. Og jeg prøvde alt annet. De vil ikke ha den. Det er denne farven og denne typen de vil ha. Det får bare stå og stå. Palme og palme til den... Kommitter helt, liksom. At den bare biter på fullt ut. Men den er bitevillig, da. Det er det å... finne en plan sånn at de... sånn at jeg får dem opp. Nå har det vært, blitt helt stille, ass. Jeg lurer rett og slett på om jeg skal... pakke sammen og stikke, og så kommer jeg tilbake igjen når det går mot kvelden. Rundt 6.20. Fanker den. Hva som skjer i dag, da? Selv når det er fisk, så klarer jeg ikke å få det opp. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke jeg klarer å få opp en gjedde. Er det luft i dekka her nå? Eller blir det å gå hjem? Nei, det ble hardt. Det ble hardt. Yes! Jeg bare kom tilbake igjen i kveld. Kommer den imellom her, ja. Ja da. Treffer den nå. Ja da, gikk greit. Yes, forsøk 2. Nå har jeg tatt med supervåpna som har fungert kjempebra gjennom tidene. Så får vi håpe på at det gjør nytta. Det første jeg satt på er Blue Fox kobbespinner, 4-størrelse. Den har vært super her, altså. Får se hvordan den presterer. Så da er det bare å starte. Enten så driver gjedda og leker, eller så driver han og jakter inni det her borte. Flere ganger nå så har det låt i. Skal vi se om en spinner nå bort hit. Den biter på. Åh, da var den etter den, ja. Åh, den er tynn sena, gitt. Fankeren, ass.
tok ikke lange stønna før kobberspinneren og fortommen var borte. Yes, klønetrynet slår til igjen. Ene gjeddeskjeden min ligger der, og spinneren som gjedda tar ligger der. Ute her så er det full jakt, gjedda jakter nå. Og det samme er det bortover her, men jeg har ikke noe å kaste med, for jeg mistet begge fortommene mine. Så planen da er å gå bort hit, og så vade over der, så det bare blir blaut, så jeg får plukket det opp, og eventuelt prøvde å få en eller to gjedde på. Det skulle vist være fryktelig vanskelig, ass. Bare sett i gang. Kommer tørrskott hit, men jeg må over dit. Der ligger det masse gjedder. Se. Nå støkker jeg dem ut igjen, vet du. Også når jeg begynner å fiske nå, så er de ikke her. Nei, jeg må over. Det bare blir bløt. Må håpe på at det ikke er alt for djupt, da. At det ikke blir så kald at jeg kan fiske etterpå. Akkurat i leggen. Hvis du har fisket kaldt. Hvis du har fisket like mye som meg, og mistet like mye som meg, så blir det dyrt etter hvert, og da gjør du alt for å få tak i det du mister. Det var kaldt. Skal vi se. Der ligger det. Ikke så gærlig temperatur i vannet, faktisk, for å være helt ærlig. Her ligger den. Thank you. Så da skal jeg prøve å sette på spinneren igjen. Jeg prøver å kaste inn her. Det er nok greit for at jeg skremte ut gjedda, men vi får prøve. Joho! Endelig! Oi, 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 oi. Den er fin, den er pen. 2 kilos eller noe? Nei, kanskje ikke. Kilos. Kobberspinner. Sluk den. Sluk den. Yes! Yes, yes, yes. Skal få for strev, ass. Herlig. Der. Ses opp igjen, da. Har ikke med digital vekta, men 2 kilo er der. Så jeg tipper 1,5. 1 kilo er den første store streken der. Så 1,5. Skal ikke denne veien, da? Det er så dumt å rote med hendene sine inne, vet du. Jeg ser den her. Den ligger her. Får bare ta den ordentlig, da. Ut der skal du. Yes! 2 våte bein senere, så satt faen meg gjedda, ass. Yes! Jeg tror jeg aldri i mitt liv har jobbet så fælt før jeg nede. Kobberspinneren. Og det var ikke... Det var ikke her engang. Det var skjønna, rett utover der. Kastet spinneren rett ut i her, da satt det.
vi driver og jakter mer her, så let's fish some more. Se disse kvinnene driver og leker. Lys, der. Nå er de i skjønna igjen. Jeg skal bare fiske litt til her nå, så tar jeg kvelden. For forespørsel om hva slags videokamera jeg bruker. På brystet er det GoPro Hero 7 Black. Og vloggkamera, som dere har sett før, det er QuadPro JVC. Full HD, Everio. Den bruker jeg. Du ser at den har fått litt mer fart. Den tåler regn, snø og kulde og alt. Tåler sjokk, eller misten. Tåler at man mister den i bakken. Og når jeg driver med den fellerundene mine, så er jeg avhengig av å ha et kamera som tåler å være ute. Sprekk har du fått da. Jeg har sprekt hele her. Det er ordentlig arbeidsjern, ass. Den funker ennå. Bildekvaliteten derimot er en annen en. Du ser jo nå ser dere på GoPro-en. Mens nå så er dere her igjen, eller på JVC-en. Hadde litt penger og da ble det en GoPro. Jeg synes det er litt kult å ha chest mount, som får se fisking. Og så har jeg actionkamera til jakta og andjakta. Nå er jeg lei, så nå gidder jeg ikke å fiske mer. Nå er det nok. Nå fikk en nede. Det var en nydelig kveld ute. Det skal være her noen dager til, så det blir nok mer fisking. Nei, nå skal ikke jeg oppholde deg mer. Tusen hjertelig takk for at du så på denne episoden her. Så får du tipse venner og kjente om kanalen min. Er du superinteressert, så trykk på bjella ved siden av subscribe-knappen. Og trykk på subscribe-knappen hvis du ikke har trykket på den tidligere. Da blir du varslet når jeg legger ut nye videoer. Lik og del. Ser du mer fra meg hvis det er ønskelig. Tusen takk for tiden din. Ha det.